Jeg heter Fredrik Torsteinsen, og jeg studerte revisjon og regnskap. Jeg heter Lars Vikan, og jeg har studert revisjon og regnskap på Høgskolen i Østfold. Fordelen med å studere hos oss, det at du får en mer fullverdig utdanning, i og med at du får en utdanning både innenfor revisjon og regnskap, ikke bare profilering i regnskap. Med andre ord, du har større jobbmuligheter. Jeg jobber i et mellomstort revisjonsselskap, som holder til i Sarpsborg og Oslo. Nei, jeg var ferdig i studiet sommeren 2013, og hadde da jobb sommeren 2013. Så det gikk ganske fort. Det egentlig et ganske praktisk studie, fordi de oppgavene og problemstillingene man får her på høyskolen minner ganske mye om det man faktisk står overfor når man i arbeidslivet. Det unike ved Høgskolen i Østfold det at vi har en fantastisk beliggenhet. Nærheten til markedet, vi har nærheten til Europa. Det kort vei over til Sverige, det kort vei inn til Oslo. Vi har alle muligheter. Studentene våre får jobb etter at de er ferdige her. Og jeg tror det 4 eller 5 stykker som jobber her som kommer direkte fra Høgskolen i Østfold. Jeg har veldig god kaffe her på Høgskolen også. Men man må drikke kaffe, tror jeg, altså, for å kunne være revisor. Jeg kan ikke se på meg noe annet.